Ja, men er han her? Dagen da vi endelig slipper fri, fri fra elevens tyranni. Yippie. Aldri mer å se at du støtter Red Bullen igjen. Få ned for klokka, ring min venn. Ingen så. Du er en buri. Du tror vi ikke merker at du på YouTube sjekker noe du skulle egentlig skrive. Stig i il. Å nei, nå skal læreren få fri. Og drømme om et liv i harmoni. Vi sa ordet herlig sommerliv. Vi trenger ikke passe din mobil. Hey, hey, hey. Hold deg i ditt rom. Skolen min i inn. Jeg sa nå skal læreren få fri. Treng ikke lenger passe på din chat. Vi sa ordet herlig sommerlig. Fy søren, det skal bli så sabla fett. Du kan lage TikTok hvis du vil. Bare ikke blande læreren inn. Så greit hvis du forsvinner en stund. Jeg sa nå skal læreren få fri. Og drømme om et liv i harmoni. Hei, hei, hei. Fiskedrømmen, Stig, det er den du har nå. Hva sa du? Fiske. Jeg filmer. Yeah! Der har man. Close up. Nå må dere danse litt. Se ut som dere har det gøy. Videoen med klipper jo selvfølgelig til, og så blir det 1, 2, 3, 4! Come on! Det er en bevegelse i alle fall! Ok, så sitter dere litt der! Litt til armene, ja! Å, jeg sitter inne i kamera bare, yeah. Oh.
Hvor mange er det?